Flott sommervær på Bjerkebanen. 4.095.368 stoppet omsetningen i V65-spillet på, og stor favoritt til å vinne den første avdelingen. Det var Øystein Tjomsland, trente nummer 4 Philip Rex, som Vidar Hop fikk gleden av å kjøre. Den store favoritten, han tok imot trykker underveis, så han vinner enkelt til slutt. Utgangsverdien med 4 Philip Rex er 34. Favorittfall i V65-2. I stedet så fikk vi et sjette valg som var en god vinner. Nummer 1, Bippen Native, fikk et fint løp av Dag Sveinung Dalen, vinner enkelt til sluttet. 4,20 vinner odds, og verdien er nå 215. Og da var det duket for en ny favoritt, og nok en gang så er det Vidar Hop som innfrir med en favoritt. 4 Pingo ØK er godt trent av Erik Killingmo. Han vinner og er knallgod i den tredje avdelingen. Verdien nå er 289. Favoritt skulle vi også få i den fjerde avdelingen. Frode Hamre har treneransvaret for nummer 9, Foto Vabene, som Marius Høytom serverer et fint løp. Hesten kvitterer med å vinne enkelt for en glad eier. Kuskverdien er 313. Og mer Frode Hamre trente hest skulle det bli, trodde spillerne i den femte avdelingen. En Dribbling kjørte seg til tet midtveis i løpet, men klarte ikke å holde nummer 9 Sagitta fra livet. Per Gottling har gjort en fenomenal jobb. Med håpas som Geir Mikkelsen vinner med. Et fjerde valg, verdien er nå 2300. Og mange håpet da på Geir Vega Gunnarsen og favoritten nummer 4, Novell Broline, i den siste avdelingen. De vant også etter behag på en 13-10 med ørepropper og drasjelapper spart. En meget god vinner, 4 Novell Broline. Det gjør sitt til at vi får denne rekka, 414994, utbetaling 2501. Hadde du fem rette, ja da får du kroner 83.